Altså, velkommen tilbake. Da har vi poeng. Faen! Å bli god. Deilig parsev. Ja, ruller og går da, så kommer jeg meg litt fremover. Det er for en dobbelt her. Håper følelsen er ikke siste gang jeg sier det i dag. Igla. Jeg kødde ikke, det var låst der, ja. Du så det var bra sanda oppå greenen her i hvert fall, og bare pff, så er det en explosion. Så setter jeg den der for bogey, med lossball. Scratch play. Velkommen tilbake til Vikings Golf. Nå har vi blitt eksotiske og kommet oss vidt over grensa til Dynekilen i Sverige. Nå skal vi spille vår første 18-hullsrunde med Stableford. Jeg og Jampa har fire slag. Nei, jeg har minus to slag. Minus to, ja. Ja, så måtte den beste vinne. Yes. Lykke til, gutta. Good luck. Good power! Yeah. nice drive der, ja. Det er sånn spørsmål. Ja, for vi har mye motvinn, ass. Ja, god drive, god første drive for første hull. Fornøyd, det er uten den første svingen nå. Rullet han bare ut i den røde dritten her, eller? Ja, enten så er det på veien, eller ikke. Fy faen, bitch, han svinger, ass. Kicka inn. Ja, den gjorde den. Jeg så den banen seg innover. Så jeg kan si, jeg dropper. Får ballen min ikke ut av, hvis jeg ikke. Og det er rødt, så bare gønner på. Er det lang, eller? Tror jeg ble ganske god. Nice! Den ble god. 80 meter roughy. Hadde du superflaks, så jeg visste ikke at det var en bekke rett foran sånt, men jeg ligger foran den i hvert fall, så vi er 80 meter inn på første hullet. 50 grader, bare rolig motvinden. Ja, trakk den litt til meg, men det er gud. Akkurat vann her også, det er lett å bedømme pacen her da. Tar du flagget, eller skal du bare stå her og så pen ut? Det var om han ville ha flagget i det, eller ut da. Tipper han ville ha det ut av nå. Her er det raskere enn treningsgrinen, det ser litt sånn ut. Er det humpet i hvert fall? Ja, der var den jævlig dårlig i hvert fall. Det er vel den isbranden. Ja, det er litt pinball her, ass. Det er mye. Da flagg gille ute deg. Ja, jeg kan ha det være ute. Greit par, det. Hopper i, hopper i. Ja, virkelig humpty-dumpty. Ja. Altså, jeg tror det skal helle så mye med det humpty-dumpty-greiene, vet du. Ja, jeg tror man må tørre å slå de der hardt i dag, ass. Humper mye. Men hun sa hull 1 og hull 6 og hull 9. Jeg tror dette her var en av de verste grinene vi skal få i dag, i hvert fall. Hvis jeg forstod henne riktig. Hva ble det på første hullet, gutta? Par på Sigge og meg. Og en boogie på JP. Oh, good, egentlig. Helt grei start. Ja, det er litt fint. Dogleg venstre her. Veldig mye venstre og høyre vind, så jeg bare håper ikke det her slicer for mye. Kutter litt det store høye treet der. Kan jeg perle å si? Farlig linja. Ja, farlig bra liksom. Ja. Jeg bare pleier å ligge med, jeg tror det har gått fint over veien, så jeg tror det er helt prima. Det er treeren, Rafi. Du har den høye. Høy drar nå, da har jeg fått litt på shot. Ja. Var høy. Var rett frem. Jeg tror ikke jeg kommer til den bunkeren der inne. Nei, jeg tror ikke det, for jeg tror det er 2,20 til den helt. Nei, jeg klarte å måle veggen på den på 2,40, så er det sånn. Ok, jeg tror jeg bare skal følge linja til Skjærgegutte, ass. Jeg synes det går veldig mye venstre i hullet her. Ja. Det... Ja, dit er villig i hvert fall. Litt. Er det for mye høyere, eller? Kan være at du kommer i bunkeren, altså. Kanskje det er vanskelig. Men det føles som om den kommer ganske høyt, og ikke så mye power i den, egentlig, så... Da skal jeg plassere litt. Jeg har 133 meter i flagget. Jeg er nesten ikke vidt noe. Det er en sånn usikker kølle, for den er sånn 80-jern i motsyn. Jeg er så helt rolig at jeg tror det er riktig valg. Sikte litt til venstre, tror jeg skal få en liten fade. Treffer litt sjokt, men det er jo fint. Kom frem, ikke bunkeren. Ikke bunkeren. Fantastisk. Se, jeg har 116 meter til flagget. Så
jeg slår en pitch, ja, egentlig. Behandler jeg det som et fairway-slag. Fairway-bunker, fairway-slag. Same, same. Ah, fy faen, det fikk så dårlig. Der følte jeg meg jævlig slapp, ass, i svingen. Det var akkurat som jeg hadde på andre slag her. Sånn, det bare daff. 100 meter, motvind. Jeg tror egentlig full 52 skal være bra, altså. Litt kort, eller? Ah, fitt da. Ah, vinden tok seg opp så jævlig, skjønte du det, eller? Ok, skal vi se, Ralfi. Vi tar et chipper en liten 54 grader nærme koppen vi. Prøv å gjøre en open down herfra. Det er rabba fairway-bunkerslaget jeg hadde. Det er den slappeste svingen i historien. Men det er slutt på det nå. Det er så tykk, det er tykkere gress, eller høyere gress, det er så stopper mye fortere. Etter alt for kort andre slag så er vi jo her da. I hvert fall legge den nærmere enn eie, tenker jeg. Ja, det var greit. Åh, stopp for meg. Den stopper fort da. Men litt langt. Ja, jeg keep på bare kjøre en liten hero putt her nå, så sette denne paren. Hva er det? Hm? Hva er det? Nei, det er ikke det. Boogie. Ok, Ralph, dette er min... Hva er det? Parship da, etter så fantastiske slag på dette hullet her. Altså, den er egentlig så god, men den bare stopper opp. Den landet jævlig mykt. Oi, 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 oi. Det var litt søv. Det var litt scramble. Var? Ja. Bra. Oi, da. Dos modus for alles. Ja. Jeg har fikk en boogie, ja. Å, fytt, ja. Ja, ja, bare fem. Best job. Ja. Ja, det var stresset litt med den bilen, for jeg hørte den siden her, så du var sånn, hvor nærme er den? Men så du hvor den landet, eller? Ja, i røffen bare. Ok, jeg bare smekker en driver ut der, ja. Jeg kommer til å få litt fade på den her med tanke på vinden. Så gikk på venstre tre, på venstre røffen der, og så fade den inn. Oi, den var ikke rett, den kom, ja. Litt fade, da. Kom litt fade på slutten her. Så den sprette. It's gone. It's gone? Neida. Men det er rødt der uansett. Jeg bare drivet meg så mye problemer på det hullet her, at jeg tenkte, nå skal jeg faen meg fullføre hullet for en gang skyld. Nei, men jeg ser den ligge, eller jeg ser den ikke ligge der, men jeg så hvor den gikk ut, så vi skal finne den her, så er den rødt. Å fy faen, den dro! Det er en ride av vinden, altså. Jeg trodde helt ærlig at jeg skulle ha litt fade, så bare kom det ut i ånden der, så bare... Jeg tror det var smart valg, så ta en trevud, og så traff jeg den dårlig til og med. Må vi se da, om de der greiene plukker ballen min eller ikke. Ja, hoppet ut i fairway, og ja. Gutten hopper og spretter i koppen nå i fairway, og hele greia. Hele måned. Jeg må måle opp et slag her, Henning. Jeg kan slå gjennom noe trær, så jeg skal prøve på det. Sekskjerner, Raffi, jeg må bare slå dem opp, for jeg har noe til å droppe. Ballen går ut her. Jeg gidder ikke å gå ut og lete. Jeg gidder ikke å gå ut og slage i. Har en god åpning, forhåpentligvis. Slå en lav sekser, bare kommer jeg gjennom og kommer litt opp på bakken der. På venstre siden av fairwayen i røffen. Fant du den? Nei. Oi, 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 oi. Oh, what almost happened here? I poop golf balls. Jeg måtte droppe, så jeg bare skal sjekke om jeg skal være risky eller ikke. Jeg slo ut i vannhindret. Så jeg har droppet litt tilbake her. Det er egentlig ikke så jævla lett å bli klok på dette her. Jeg aner ikke hvor langt jeg har til grinen. Slå en liten drå treeren min, så får vi bare en bonus hvis vi ruller langt opp dit. Jeg tror ikke jeg går opp til grinen med det, men vi ser hva som skjer med det. Stikk vi langs høyre siden og dråne litt inn. Gå inn av stansen. Ja.
Den skal være ganske bra, den. 133 stoler vi på. Det er kanskje en kølle motvind, egentlig. Stoler på det. Går den 80. Ganske ritt på. Det er god, den der. Ja. Tror du er... Jeg tror det er bare kort i linja. 114 rough, men det er jo mye oppover, så jeg slår for sånn pitch. Det er ikke sånn hard pitch, det er jo litt vind venstre og høyre her. Han er ikke på kortene, jeg tror. Er det på grin, men det er kortene, jeg tror. 42 meter. Fy faen, jeg skal lande denne 39. Får faen ikke rull på de treige svenske grinene heller. Det var bråstopper, ass, når den lander. Femte slaget, Ralf. Etter at jeg dropp og litt ut i skog og sånt, så jeg skal takke. Sikke nei takk til det der, altså. Få den her nærme, og safe and bogey kanskje går i fotball, da. Stoppe! Fy faen, det går! Ikke dum den er, altså. Ja. Det er ganske bra legendroller der. Ja. Oi! Bye-bye! Og den er så lang! Så lang! Det er så trekt, det er ikke sjukt at den grinen er åpen. Det er akkurat litt gul. Det er bra til. Boggefett. Klær dette. Jeg er i hvert fall digg på det huller. Altså, det er jo bingo. Ovalen går. Oh my god, ass. Det er så jævlig lott, vet du. Take it, take it. Park it, pass. Si Johan, tør du hvertfall? Par. Si der. Støp på meg med fire putt. Snømannen. Det er det som er problemet. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal sikte for å committe til det eventuelt. Ja, vurderer å gå for grinen, siden jeg fikk en triple bogey. Jeg må jo gjøre et eller annet sjukt. Ja, men så er det sånn. Jeg mener du skal sikte der, og hvis du har en litt, hvis du har rett over det ene. Ja, her får jeg 279, spiller som 251. Ja, jeg går driver denne. Jeg går for det, ass. Ja, jeg går den, safe-veien er bare rett fra meg med en syver. Ligger jeg greit her, så er det 130 meter uansett, så. Er den litt mye venstre, liksom? Jeg tror det går jo sånn, så jeg tror den ligger bra, ja. Da du ser veien, jeg tror greenen er til venstre her, men altså, jeg er litt... Jeg tror greenen er til høyre. Er den litt langt fremme, eller? Fy faen, jeg har alltid pegget foran der. Har jeg gjort det? Nei, jeg bare sløp. Ikke bare litt engang. Jeg hadde nok rettet på det. Skulle ikke sagt noe, to straffelag. Vi går for reach ball, vi, med en drå, med tanke på vinden også. Jeg skal starte litt høyere, så skal jeg dråen inn der. Ja, har ikke den ganske syk, da? Tror det. Den er i hvert fall akkurat jeg ville ha den. Nå bedre enn det kan jeg ikke be om. Nei, altså, jeg er usikker, ass. Det er lenge siden jeg har spilt det. Altså, jeg har ikke spilt det heller, men jeg bare tror at man skal mer til høyre. Den er nok litt for mye høyre. Ja, four! Vet ikke. Han var et dårlig utslag, så her blir det å redde seg ut. Prøv å treffe Jan på cirka. Sikte på han, og stopper han igjen. Ja. Måtte der. Vi kan jo se linja. Det var ikke noe, å gå for der, altså. Jeg er ikke enig. 24. Jeg tror dette blir en 52, jeg. Jeg tror det skal være perfekt. Treffet er så dårlig, men jeg tror jeg blir grei. Nå fikk bite. Det var en skudd. Min dårlige drive som hadde litt feil. Det fant du fint og tydelig, så jeg er rett bak bunkeren der. Det var en 54, jeg, som skal komme nærme. Fy faen, den får litt dårlig svett, ass. Jeg tar den. Nesten pin her. Ja. Jeg måtte droppe Ralfi. Fant ikke bra nå. Sånn går det. Så tredje slaget her nå. Fy faen. Altså, her, du må liksom slå så mye lenger. Hopper og spretter så jævlig, ass. Jeg har en burlepet. Litt lenger enn jeg ville, men sånn er det. Vi sjekker om vi klarer det da, med det ryggelige gresset av en grin. Bop, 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 bop. Ta den parten her. Bra. Ble det bugs? Ja, bugget etter skaven er greit. Måtte ta en straff nesten fra den der... Sitt da.
Da er det bogeypøtt, da. Det er ganske bra beskyttet av denne bunken, nei, greenen her, altså. Når vi skal gå for noe med vann rundt hele nesten. Det er jo bare stupid valg, ikke sant? Jeg visste jo egentlig det. Det er jo bare med den trippelbogen jeg gjorde på forrige, så ble det en dobbel i senden for, vet du. 136, litt oppover. Jeg slått 80 jern. Ja, bittelitt motvind, men jeg tror ikke det blir like effektivt av det, med tanke på hvordan det ser ut bak der. Jeg vann det. Jeg toppet den. Åh, jeg ble ikke klok på deg, faen. Ja, for jeg har testet den, og alt er som er riktig. Så ikke du med den, sikkert? Folta litt høyere. Midt på. Ja, sandtryen. Du så det var bra sanda oppå greenen her, i hvert fall. Det bare slam explosion. Jeg går 80 her, Ralfi. Kan du ikke gi opp runden, bare for vi har fått litt dårlig start? Vi skal prøve å komme tilbake, vi. Å, fy faen, altså. Jeg er usikker på at du kjærer deg. Kjørte meg, jeg så den ikke, altså. Og den er kort, men den blir jo egentlig god, men den er kort. Det er det. Den var støret, den kommer inn. Jeg har droppet her. Sorry hvis jeg er virkelig litt entusiastisk. Jeg er balleklein og spiller dårlig golf. Men jeg skal prøve å komme meg tilbake. Legge den her inntil. Vi starter med det. Wow! Hva skjedde? Skjænka den? Han skjænka den. Jeg bare skjænka den. Få en liten... Scratchplay! Det er liksom en legputt opp til en putt, da, for det er jo så... Det er jo så fine griner jeg på dynerskillen her i Sverige. Så setter jeg den da for bogey, med lossball. Birdie Gåstein, han er en bogey da, men det er birdie på ball nå. Men her er grinen fin, det var der er jo bare grinen fin. Hva er det sikkert? Pøtte jeg for en dobbelt her. Håper følelsen, det er ikke siste gang jeg sier det i dag. Ok, vi skal starte å spille god golf nå, her over. Nå starter vi. Ok, det er egentlig reachable. Den ligger greit, så da tenker jeg bare å holde kjøre og gå ned. På 5 minutter så er jeg bare 80 meter inn, tror jeg. I gotta shut the fuck up! Jeg bare går det. Det er røst, da. Ingen for idiot. Herregud, ass. Skal du begynne å lese tankebladet, så slipper jeg å prate. Helvete, ass. Ja, da, for jeg har ikke hatt den beste starten, så jeg tror begge vi to går for den. Nå er Ida. Nå ser det ut som hullet er vinden her fra høyre og venstre for oss, så det er ganske deilig på hullet her. Jeg sikter litt midt på, ja, så får jeg en fade, og så tar vinden tilbake igjen, tenker jeg. Fart! Fart! Jeg klarte ikke å se noe spredt på veien heller. Jeg skal gå og drive her, og er på tide å få noe sikkert på dette scorekortet her. Litt høyre og venstre vind. Den her, så? Den skal være god, den. Rett tilbake her. Neida. Den var på grinen, den. Ja, men må jeg slå prove her, Sig? Ja, kanskje smart å gjøre det. Jesus. Den hørte jeg i hvert fall. Ok, måtte ta en dropp her da, så jeg dro den langt opp i hutteheten her. Skulle vi spille smart, vet du, sånn ble du så jævlig straffet. Så setter jeg den nærmere da, så redder jeg paren. Det er så dårlig, ja. Herregud. Jeg så til han var litt i parti, så han prøvde å komme helt opp. Denne er for par, så prøv å få opp litt damage control her. Ikke helt fornøyd, men jeg er på. Det er Raffi, fjerde slaget. Jeg fant jo ikke første ballen min, så andre ballen kom hit. Kjempelag da. Følg med litt av jeg. Går ikke frem den. Jeg er ikke helt til stede i huet i dag. Hadde vært en morsom bogey der. Har
Birdie putt. Fikk det. Nice. Bra sig. Åh, dobbelt bogey. Åh, shit. Nice. Nei, dobbelt. Dobbelt boys. Dobbelt boys. Dobbelt. 179, ja. Det spiller som 122, som sa, gjør det bare å se det. 13 ned, det er 14 grader ned. Det er ganske nydelig på et tre, egentlig. Jeg ser jo grinen også ganske fin ut. Men jeg tror vi er litt i lær at det er litt mer vind i spill enn vi tror. Så helt ny. Helt ny provemball for hole in one. Litt høy venstre flagget. Yes. Så han ikke? Ja, han ligger på. Where's my peg? Yeah. You got pitching wedge. Yeah. Jeg må løpe på dritt, altså. Jeg klarer ikke å holde meg. Det går ikke faktisk, det er helt krise. Ja, det er litt krise, for det er to reachable nå. Skriv et dobbelt på deg. Nei, du får trippel. Nå tror jeg var ganske god. Meter. Det er grei lengde det, hvis vi klarer å fly den 41 meter. Som jeg har lært i dag, det er ikke noe rull. Da fikk jeg plutselig rull, men ja, grei den. Hoppa spratt, ja. Hoppa spratt midt i linja. Bare du født på underhegnet, den må klare den her. Den ble jo mye lengre enn jeg ville da, men sånn er det. Det var ikke dum. Le par. Nei. Ikke opp. Boogie med shit rig, ikke så dårlig da. Og du. Ok på det da. Par på alle gutta boys. Nei, han fikk boogie. Åh, sorry. Men han fikk boogie med shit break, så det er greit. Prøv å gå sånn ish midt mellom ditt og trærne der. Herregud da. Sitt da. Ja, se at det ikke er linja. Det er den sjukeste bananen jeg har sett noen gang, tror jeg. Ja, det er det ikke. Den er. Den, just. Så litt slår i blinde her, Ralfi. Det er en god linje, eller? Det er det for mye til høyre. Den faller litt mye av, ass. Den er nok litt mye til høyre. Det er for mye høyre, men det kan han lever. Her ser det vannvinner da. Var det mye vinden bak? Jeg satser på at det er litt vind, ja. Fylle med det. Bar! Det er kanskje noe etter. 185. Kjennes som ganske feit mot den her. Jeg vurderer å gå opp to køller, ja. Men jeg er redd for å gå for langt, så vi driter i det. Da ser jeg polo ut. Takk. Bra slag, Sig. Gå i da. Nei, jeg var ganske bombesikker på noe ut, men det er jo farøstaker bort over det, så jeg var ikke redd for det. Men kommer over de kantene her, og egentlig bare droppe der, og så skriver ballen her. Det er ikke feil. Eller var, Ralf? Den her må bare opp og over bunkeren, og landes litt på grunn, så det er 60 meter. Men det er sånn røff, og så er det sånn fluffler, så du får jo litt flyer da. Så dette her blir da. Og den er ikke lang nok, den treffer jeg så dårlig. Det er kort av bunkeren. Ei. Bruker vi stek nummer 1 da, ja. Sitt. Ja. Hadde jeg det. Stans! Jeg tror det er bra siktepunkt, ja. Bunnen av flagget der, egentlig. Drop never in. Grep. Oh. Jeg har en rar parpet der. Det er så flaks, ass. Jeg bare, den var langt over, og så bare stopper det her rufsete gresset. Yeah, det er reachable. Har vi dette vel 9? Yes, sir. Doing right. Vi må slå en fade, slash lights over her for å klare det, så vi skal prøve. Er det for mye? Tror det, ass.
tror du startet liksom litt til venstre, og så... Ja, ja. Jeg prøvde det sånn. Skal bare rett frem, ja. Samme slag som i sted. Asj, snakes, ass. Snakkes. Snakkes. Aldri igjen. Helt ny. Rett ut. Fy faen, det er typisk. Jeg er ikke sikker på linja, men jeg går for det jeg tror er riktig. Ah, den er for mye venstre. Litt som meg, eller? Ja. Rett inn i skjeven. Nei, jeg hadde ikke gått om foran kamera, så jeg fikk ikke sett, ass. Men... Nei, han var 3 meter høyre for deg, og så gikk han. Ja, Sigurd slo dragene våre ut der. Det var ikke noe... Ja, min, ass. Høyt. Fant du den i skjeven der? Ja. Ja, 56 meter. Jeg har droppet. Jeg orker ikke å lete igjen. Fader du med ballen, eller? Ja, Sigurd fant sin. 54 meter opp bakken her. Spiller sikkert sånn 60 meter. Ja, bare må droppe. 54 grader i hånda, skal bare ha den her, få på det snøyene akkurat. Prøv å få bar. Den er ræva. Banen står til høyre den da. Ja, kom ut. Fulg av den da. Er lang eller? Ja, det er lang. Fulg av litt over her. Kikken her, altså. Det går ikke i dag, ass. Ja, dobbelt bogey. Å, fy faen, jeg må skjerpe meg sikkert, så blir jeg 90 og hele greia her, ass. Nå må jeg faen meg skjerpe meg på back. Oi. Oi. Jeg går i mellomtiden, men den er tilferdig. Men så ruller bogey på drive, ass. Nei! Du ble på meg, da. Jeg dropper, det er greit. Det er ikke krise. Prøv å break the double chain, da, med den lange bogeypøttene her. Faen, det er så lotto-pinball, ass. Kan du bone den så du ikke får dobbelt lov? Nice. Yes, double. Double boys, we call us. Double boys are back in town. Den var jo kul, den. Oi, oi, fatta, da. Litt herfor vi må kjøpe vann, for faen, svensker har faen ikke ordentlig drikkevann, så må vi kjøpe det. Her går vi med kjøp. Han fikk litt høyeskrek når han stod opp her. Åh, dagens første bra slag i hvert fall. Fyre bra hold da. Ja, den er god. Den tar vi. Ja, den er god, ja. Spelte meg faktisk. Ikke. Så ikke jeg, for jeg tenkte... Trinkle, trinkle litt foran grinen. Du er fortsatt på venstresiden og likvort. Jeg tenkte jeg ikke skulle dekke for kamera, så nå tenkte jeg at nå skal du finne ballen min. Så drar jeg den litt til venstre da. Kikk. Ligger oppe der. Ok. Rota oss borte her. Få til en greit chip her nå. Tror den blir greit. Hva, fy faen, så den døde. Litt åpen seks, jeg har bare fått å lande. Landet ikke triller for langt fremover der, så kan det bli morsomt. Stans! Stans! Se på den parpetten der, da. Mulig å vite speed også, men vi går for noe. Vi går for gull. Det blir dagens første birdie. En veldig god par da, hvis vi børnene hadde. En stress-free par, det var digg det, altså. Trengte det litt, Trond. Jeg trenger jo ikke det. Vær så god. Faen, altså. Fortsett å bruke dobbelt selv, da. Sliten gjeng her nå, altså. Ja, fy faen. Pong! Pong!
for. Hold seg. Du hadde et jævlig heldig kick til høyre der, så jeg. Den røde staken. Ja, du så den, eller? Ja. Det ligger røffen på høyre der, eller? Ja, altså, du, foran den røde staken på høyre siden der ved det treet. Og gikk jeg så kort? Ja, altså, den staken ved det høyre der. Ja, ved det treet? Ja. 2-3 meter foran, så hadde du bare kjempekick til høyre. Og sånn. Høyre? Ja. Venstre? Nei, kick til høyre. Og så gikk jeg skreven, da. Mhm. Da er det. Heggen er flere langt i helvete. Ja, det gjorde den, altså. Jeg mistet den, jeg hørte den bare. Ja, men den skal være nede der. Nå kan jeg gjerne ta den heggen. Der, da. Dropper. Midlertid dropp, for å se hva som skjer. Et nyhjern, 125 meter, så rolig nyhjern, bare få den opp. Veldig rolig. Triller seg til kanten. Greit. Her er det snakes, eller? Ta raskt ut. Det gjør jeg ikke. Det var det gjørme, faen. Da tar han droppet. Det var bra nok, ja. Skal vi prøve å pynte litt på skålkortet her da. En god drive i hvert fall. Vi prøver å legge den her veldig snill til. Fitt da. Fjerde slag da. Hopper og spretter her. Fy faen, man hopper og spretter og så bare dunker det til eneste. Hva er det sånn i? Han blir god, da. Deilig parsev. Hva er det jeg sa? Hoppa den jævla dobbeltbogertrainet. Hør du press for meg? Å, den er lang nok i hvert fall. Det er bra par. Spilte hullet likt ved. Det er mange måter vi gjør par på. Skikke bra. Oi, fy, hva er jeg holdt mest? Faen, ass, det... Gutta var på brygga i Fredriksen her i går. God damn, ass. 138 spilles med 132. Da er vi nier. Ja, da ble jeg litt usikker. Hva er det jeg driver med i dag, da? Altså, det er så natta, liksom, at... Altså, for dårlig. Det er kort, eller? Nei, nok. Litt short, eller? Ja, du ser den litt. Ja, hva er short, da? Sånn. Jeg drar den til venstre, ja. Det er deilig. Fy til katt, da. Nyrjern skjenk. Det blir en liten skamfull dropp her, men det får gå. 39 meter til flagget. Det tok jo litt sånn... Det er ikke helt to køllengder dette her, men det får gå. Ja, den tror jeg er lang. Liten pitch bumper med den opp her. Tenk vi lander utenfor, så ruller den inn. Sånn bestilt i hvert fall. Det er bra da. Kalms da. Ja, vi skal ikke gjøre den paren lett i hvert fall. Vi skal ikke gjøre den paren lett, nei. Kom her da. Picker opp. Double bogey. Heard the fifth time today or something. Nei, nå skal jeg bare... Fire. Sikrer den banken! Det er det ikke. Bra par det der. Ja, takk. Det er ikke for lang i hvert fall. Det er sånn trillig, var det ikke det? Fylke til å se, altså. Jeg tenkte på at det var jævlig mye sånn på den matten var redd for å skli, var jeg. Sjukt. Faen, da kommer hvertfall jeg til å være paranoid på det greiene. Jeg føler jeg sitter rolig til å bare skli. Det er ikke noe slag, men du sklir også. Og du fikk faktisk en ganske decent høyre kick også. Jeg leker litt på tanken med å bare ta fem, ass, og så ligger jeg veldig kort. Skal jeg ta hybriden og bare blæste for det. Det er dilemma.
Ja. 208 meter medvind, så jeg går trerjern. Tenker at det blir smooth. Treffer den dårlig, men kom igjen da. Ja, den så som ble lang. Fy faen for en kick. Ja, det er bra det her. Ja. Jævlig bra kick også. Jeg har en drittlei. Jeg skulle gjerne vært der. Men jeg har sikkert 190 meter flagget eller hva det er. Men jeg må egentlig bare slå et syr og sørge for at jeg kommer over der og får en draw. Med den vinner, så kan det være bra. Hvor er den? Den far, da er jeg siktet mot den baggen som var i sted. Ja, ja, den er fin. Jeg siktet så mye venstre, for jeg tenkte jeg skulle få slice eller fail. Jeg er litt redd for en tid nå, vet du. Sikkerhetsmangen på venstre side. La oss ha helt greit her. Åh, fy faen så heldig. Synd, synd, synd. Ja. Lella. Jeg gikk hvertfall for det, men nå må jeg prøve. Jeg gikk for alt for langt, så jeg hadde meg feil. Jeg hadde meg feil kølle, men vi får gjøre det beste ut av det. Og ikke gå og bytte. Inn og hold. Jeg trodde den skulle gå dit, da. Men du gjør ikke det. Få ta den. Jeg vil ha den i. Par, da. Det er greit. Alright, da skal jeg faen meg gjøre en burly. Deilig. Dagens første. Viktig, ass. Fy faen. Deilig når man ligger og lurer på 90-tallet. Nå er vi ikke stressa for det. Det blir bra. Fy faen, det har jeg ikke gjort siden jeg var. Da er vi på siste jeg gikk 90. Det var 90-tallet en gang, sikkert. Du gjorde det i fjor. Nei, det var ikke. Ikke som jeg husker, ja. Selvfølgelig går du 90 når du ikke gidder å spille de fem siste hullene. Fordi du er så kald. Når han nikket, ja. Ja? Ja, ja, da har vi knust da. 4 grader, ja. Tactical. Ja. Hvorfor er den begge han? Fløy den bakover, eller? Ja, det er bare. Bunker, eller? Ikke igjen. Åh, fy faen, for en lucky kick. Åh, lucky kick, ass. Midt i fairway, høyre i fairway. Jeg ruller fortsatt i fairway der. Landet til venstre på bunkeren, kicka inn i bunkeren, fløy ut av bunkeren, bare rullet ned i fairway. Sitt da. Kom igjen da. Åh, faen, jeg farer mye på sluttet. Sitt, sitt, sitt. Plopp, plopp. Ok, Ralfi, da går vi en syvjern. Går opp to køller, for det er ganske mye vind. Jeg skal ikke gjøre sånn jobb å gå i vannet. Åh, fy faen! Skjera, boys! Jeg kødder ikke, Raffin må slutte å løpe til greenen, ass. Det er så jævlig funny, for jeg kåler jo til mikken. Ok, nå gjør jeg så... Ta to køller opp, for nå skal jeg ikke gjøre så mye opp og gå i vannet. Deffer jeg den. Det er en tung dag i dag. Er det double squad back in it? Takk. Triple E da. To baller i. Plopp, plopp. Double. En preker i den følte masse som mamma. Double crew. Triple. Alright, sir. Jeg går i treeren ut der, bare til dogleggen. Tror det er det jeg skal gjøre.
Jeg er ikke helt sikker på hullet, ass, men vi sikter midt i, så ser vi hva som skjer. Tror den bra, i hvert fall. Og ikke kuttet i hvert fall. Litt sånn danse. Jeg tror det skal ligge der borte her. Hva gjør du her for, boy? Så prøv å gjøre noe litt sånn som jeg trer den. Bare få den i spill. Ja, jampa er helt perfekt. Den tror jeg er helt rå. Ah, det er litt langt det her, altså. Jeg får 2,40 til den feite ræva hans. Så jeg tror det blir lay-up, ja, altså. Hopper og spetter sånn, så jeg lurer på om jeg bare skal ta 9, ja, for ikke drive og pushe grenser med vann der. Det er litt kjedelig, men jeg tror det er litt langt. Herregud. Herregud. Fy faen, hva slags slag er det? Å, herregud, der var jeg redd, ass. Ja, du der bare beskriver sin jævla dag i dag, ass. Den var så slapt, ass. 2,20 til flagget. Jeg tror jeg går for den, ass. Trejern. Hva er det bak grinen der, Sigge ligger? Er det bare masse gress? Det er der vi gikk opp, du vet. Ja, riktig. Vi skal prøve å slå litt høy trejern og få den til å... Litt McRoy-style. Prøve å få den til å lande soft. Men vi får se om det blir suksess eller ikke. Hvor? Høyre. Jeg tror den er foran steinen her, til og med. Ja. Traff den jævlig dårlig. Men det ble jo helt greit, egentlig. 189 til flagget. Ja. Altså, jeg vurderer å slå 5-jern bare for å komme safe at jeg kommer over den bekken, og så bare la den trille resten, ass. Siden det er litt sånn røft sånn der, så jeg synes jeg er litt sist å slå 3-jernet der. Jeg tror jeg ikke er så dum. Kikk venstre også, da. Ja, ja. Det er ikke den helt stjerna. Jeg er usikker, men jeg tror jeg ser den på grin, ellers er jeg blind. Ja, ruller og går da, så jeg kommer meg litt fremover. Da har jeg 9-er inn igjen nå. Hva skal vi se, ass? Kom igjen. Igla. Nice. Er det første igging på kanalen, eller? Nei, det er usikker. Nice, Jeffy. Skjønn, fikk jeg opp. Topper så mange slags som jumper. Birdie. Nice. Heller. Bak ser det ut som. Okay. En pitch on and off. 119 meter. Varmt. Gå høyre da. Vær så snill. Ja da. Midt på grinen. Midt på grinen ser ut som det er pin high. Ser ut som det er sånn. Ja, jeg slår en pitch her, eller? 119 meter som Jempe sa. Sikte midt på pinnen, ass. Åh, den blir god, ass. Den er close. Det er klaff, du fikk klaff der, da. Fikk klaff fra den. Hyggelig. Du må ha noe på siden, deg. Hyggelig. Ikke den så god, eller? Litt høyere. Litt kort. Ja, nei, nå ser jeg på nedslagsmerket. Jeg landet jo faen meg rett til siden her. Nesten slam dunk. Se på det nedslagsmerket. Det er nærmest vært i år i hvert fall. Vi puller den da. Hopp og spredt og stopp da. Ja, en birdie putt. Kommer nok til å gå litt høyere, så jeg sitter litt til venstre. Jeg drugler litt her, så det er litt vanskelig å vite nøyaktig hva som skjer. Se på det området der jeg skal over, og det der liksom. Den ruller, og så bare sånn...
Ja, det brune spottet her, liksom. Må ha med sånn rull, liksom, ruller. Sjuk bilde her. Flytta. Jeg kødde ikke, det var låst der, da. Det var låst der fast, da. Og bra lengdekontroll, ser du. Herregud. Sinnssyk. Markere igjen, da. Og så har jeg den greiene der, ja, ja. Fikk en firepøtt der. Du er dobbelt bogey-crew, så... Ja, ah, ble jo bare bogey, ikke? Det ble det. Du treppet deg, jo. Jo, herregud, søy. Gratulerer! Thank you. Bra! Oi, oi, oi! Ja, det er bare venstre siden man skal holde seg unna her. Skal den være helt grei, den? Det er bilen. Du er i røkken, du er i eller annet. Ja, den, jeg tror den blir ganske lang. Ja. Takk for like min. Nei, men jeg tror det er kortere enn jeg treffer den sånn rart. Jeg liker det ikke. Far! Right. Det ligger jo borte her, tror du ikke? Rull og sprett og hopp og sjo hei. Fornøyd med det. Pleier jeg å døffe alle favoritbunkerslagene mine, så da var det greit. 103 meter, så da blir det 50 grader. Stiffe denne bad boyen her da, så er vi i hvert fall noe som kan være bra i dag. Se ingenting. Ja, på flagget. Kort, ah, akkurat på vind. Den tror jeg kan bli ganske god. Forhold til den line jeg har der, jeg er jo nede i en divot. Kjærlig bra sprett, eller? Det gikk for tørken i hvert fall. Blokken opp. Fikk jo! Blokken. Gjør. Gikk grep. Et par pjampe og bogey på Siggy og meg. Jeg har mistet helt årsikt. Stableford så er jeg fakt for lenge siden. Der står det mellom dere to. Siden Siggy har fått på de siste tre, så har du bogey, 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 har du ikke det? Det er komisk. Det er ingen som har spilt noe bra, men likevel. Den eaglen min redde meg så jævlig. Ja, bra drag, men jeg tror ikke jeg kom inn derfra. Skulle vært center affair, så tror jeg det var kanon til det. Samme, akkurat samme. Helt lik, eller? Så å si. Ja, det er litt mer tøyre meg. Du legger på siktepinnen omtrent, du. Høyre. Fy faen, ass. Ja, det blir langt inn for meg, ser det ut sånn. Spiller som 163. Røff. Den tror jeg er jævlig god. Bakkant. Ja, litt bakkant, green. Faen, så dritkick, da. Herregud. Møkka grins.
Jævla møkka grins, ass. Så du det? Bare hoppet til siden, ass. Driter litt. Tenker jeg. Nei, fuck den banen her. Fy faen, det er rart. Skjedde med deg også. Takk for runden. Takk for runden, gutta. Vi får vel ta en liten oppsummering etterpå med skålen. Vi gjør det. Ja. Det er Jampe eller meg. Vi får se. Kommer tilbake. Ja, så! Velkommen tilbake! Da har vi regnet ut poengene her. Det var litt sliten dag for det meste, så vi får se. Mr. Barber kjørte faktisk, startet med en rolig 7 poeng på fronten her. Det er sterkt. Jampe er på 11, og jeg endte på 14 på fronten. Så har vi jo totalen her også. Eie, han måket til ham, men 18 poeng! Totalt? På 18-0! Ja. Jampe, 27 poeng. Og undertegnet det. 27! Vi har en delt seier her. Gratulerer! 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 Det er bra, det må la dere vinne noen ganger også. Det er bra det. Så dette er, var litt dårlig forhold av gutta, men ikke minst litt dårlig forhold på greenene. Det hadde vært isbrand på greenene, så vi fikk jo rabatt og greier. Og greier! Da ses vi neste gang. Adios!